Eksamensperioden har startet, og vi har mye vi skal sette oss inn i. Vi skal gå gjennom alt av pensum, notater og tidligere eksamensoppgaver. Men har du satt deg inn i hva regler som gjelder for eksamen? Dersom du blir tatt for juks, kan dette få store konsekvenser for deg. Alle studenter har plikt til å sette seg inn i hva regler som gjelder for gjennomføring av eksamen på universitetet. Dette gjelder punkter som hva hjelpemidler som er tillatt, sitering, kildebruk og samarbeid på eksamen. Hvis du har brudd på disse reglene, så kan det få store konsekvenser. Du kan risikere å få eksamen annullert, og i verste fall bli utestengt fra universitetet og miste retten til å ta eksamen på alle universiteter og høgskoler i hele Norge inntil 1 år. Så hvordan kan vi unngå dette? Hva regnes egentlig som juks, og hva er plagiat? Hei Fredrik. Hei Lene. Du har jo god kontroll på hva som regnes som fusk. Ja, som fusk så har vi definert i studieeksamensforskriften en rekke forskjellige handlinger som kan være fuskehandlinger. Det kan være at du har med deg hjelpemidler til en skoleeksamen som du ikke har lov å ha med deg. Det kan være at på en hjemmeeksamen eller oppgave bruke kilder uten å vise til dem, sånn at det fremstår som om det er dine egne tanker. Det kan være at du bruker eget tidligere eksamensarbeid uten å vise til det, sånn at det som egentlig er gamle tanker fremstår som nye tanker. Det kan være at du skriver et direkte sitat uten å markere det som sitat. Og det kan være at du samarbeider med andre eksamenskandidater underveis i en individuell eksamen. På en hjemmeeksamen så er jo utgangspunktet alle hjelpemidler tillatt. Det gjør også at du kan snakke med andre medstudenter om eksamensoppgaven. Det som er viktig å passe på, det er at den diskusjonen ikke gir seg utslag i lik tekst. Det er spesielt den tekstlikheten som gjør at et samarbeid blir ureglementert. Så det er viktig for alle studenter at man setter seg godt inn i de reglene som gjelder for sin eksamen, at man leser studieeksamensforskriften, setter seg inn i den, og den informasjonen som universitetet, som fakultetet gir om din eksamensavvikling. Ok, disse reglene er jo ikke så vanskelig å følge, men hva hvis jeg ønsker å sitere eller presentere andre sitt arbeid gjennom bruk av kilder? Hvordan kan jeg gjøre dette med å unngå plagiat? Det som er viktig å huske på, det er at alle kilder du bruker, de skal være oppgitt både i løpende tekst og i litteraturlista helt til slutt i oppgaven. På den måten så blir det også tydelig for den som skal lese hva som er dine egne tanker, og hva som du bruker av andre sine tanker. Og det er jo nettopp det å la være å henvise på korrekt måte som gjør at du fremstiller noe eller andres arbeid som ditt eget. Det som også er viktig å huske på, det er jo at dersom du skriver direkte av fra en annen kilde, så må du markere det i sitatsform, enten at du bruker kursiv eller markere med sitattegn. Da er det også tydelig for leseren at dette er noen andres tanker. Også dersom du velger å skrive om den andre kilden for å bruke egne ord, men det er fortsatt den andre sine tanker, så må du også huske på å henvise til det på akkurat samme måten som du ville gjort med et sitat. Ok, så for å oppsummere, med å skjønne reglene for sitat og omskrivning, så klarer du å skille mellom hva som er andre sine tanker og hva som er mine egne tanker og ideer. Helt riktig. Det som er viktig, det er å huske på at man alltid skal ha med seg de kilder man har brukt. Er man usikker på om man har sitert rett, ta kontakt med biblioteket, så vil de kunne hjelpe deg å se om du har gjort det på korrekt måte. Og så må man også gå inn på nord.no for å sette seg inn i de reglene som gjelder for eksamensavvikling her på universitetet. Takk, Fredrik. Da vet du forhåpentligvis litt mer om hva juks og plagiat er, så er det bare å gjennomføre eksamen på lovlig vis. Masse lykke til med eksamen.